Nå skal vi ta en snartur på kino og se litt nærmere på en av etterkrigstidens helt store musical-suksesser internasjonalt. Mine damer og herrer, Annie! That cute little finger, you've made life a song, you've made me the singer. And what's that that comes to you always, boom, boom, boom. Ba, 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 but you... You can say that again. Yesterday was plain awful. But that's... Not now. That's it. I'm poor as a mouse. I'm richer than Midas. Ja, og nå kommer også Annie til Norge. For til høsten så skal stykket om den lille barnehjemsjenta settes opp her i hovedstaden. Men så var det store spørsmålet da, hvem skal spille Annie? Og det manglet ikke på jenter som hadde lyst da regissøren averterte etter villige kandidater. Det flommet inn med post, og jentene de sendte, som var fra hele landet, de sendte inn da lange brev og like lange lydkassetter og bilder av seg selv. Og da kan dere jo skjønne hvilken vrien oppgave regissør Daniel Bohr fikk, som skulle velge opp i alt dette her. Så hører vi først. Jeg har veldig lyst til å være med på Annie, og være helst Annie. Det var ikke dumt. Over hav og land og vind. Fett du deg snart. Fett deg kollektivt. Ja, det var bra. Så. Det så mye talent. Dette her med å velge ble helt klart fryktelig vanskelig, for det så ustyrtelig mange talentfulle og flinke jenter her i landet. Så utvelgelsen den måtte skje i mange omganger, men til slutt så sto det igjen med 138 jenter som fikk være med på en slags finale. Og den finalen den snek vi oss inn på vi, for å se hva som egentlig fikk. 13! 85! Ved dere hva? Vi gjør det annerledes nå. Se her, hold det på. London, og vi ser og hører på dere. 1, 2, 3, 4.
Okay. Mens vi kikker sammen her, Larry og jeg, og så ser vi, hvem som smiler bedst. Hvem der mangler flest tænder. Forlåt! Så, jenter! Nu har vi talt alle tænder. Det var veldig bra. Små jenter og store forventninger. Og nå er loddet kastet. Valget er tatt. Og vi i Lørdagsrealitet er jo veldig glad for, veldig stolte av, føler oss veldig beæret over nå å kunne presentere dere for Norges Annie! Jeg tror de likte dere. Er dere Annie? Ja. Skal dere snakke i munnen på hverandre, eller? Nei. Skal ikke spille samtidig, altså. Nei. Hvordan har du tenkt å gjøre dette her, da? Vi blir delt inn i flere grupper, liksom. Eller, så vi går på, rundt på tre grupper, da, liksom. Fordi Annie er en ganske stor og krevende rolle, så dere kan liksom ikke spille hver eneste kveld og gå på skole ved siden av. Nei. Maria, hvor kommer du fra? Senja. Du kommer fra Senja. Jaha. Hvordan var det du fant på at du skulle melde deg på dette her? Nei, vi kjøpte jo ukebladet, og så så vi der at det var sånn... Annonse, liksom? Ja. Du, Senja har jeg funnet ut da. Det ligger i Troms fylke, og det er 160 mil å kjøre fra Oslo. Hvordan har du tenkt å kunne spille i Oslo? Jeg skal bo i Oslo. Så du flytter til Oslo, du da? Ja. For et års tid? Ja. Nei, ikke et år. Men hva gjør du med skolen da? Jeg skal søke på skole her. Så hvis det er en sjetteklasse som hører på noe som har lyst til å ha deg, så kan de si fra. Eller er det femte? Til høsten? Vi begynner i sjette. Begynner i sjette. Janneke og Henriette, dere har vi sett før egentlig. Dere har vært med på teater før, dere. Ja. Fortell hva det var, da. Jeg har vært med i Les Misérables, hvor jeg spilte Lille Cosette. Jeg har vært med Sound Music, hvor jeg spilte Martha, nesten minst. Da kan vi si at dere er litt erfarne skuespillere, egentlig. Hva er det vanskeligste med å være skuespiller? Så fint og smykke. Kanskje få frem uttrykkene og smil og tristhet og... Det er vel det. Har du grått, for eksempel? Nei, det er ikke. Så du har sluppet å liksom få fram tårer og sånn, altså? Ja, det er jeg. For det tror jeg er vanskelig. Ja. Det kan være vanskelig å le også, kanskje? Ja. Du har ikke så tungt for det? Men Siri, kan ikke du fortelle hva Annie egentlig handler om? Hvem er Annie? Annie, det er et barnhjemsbarn som bor på et barnhjem. Det er ikke så veldig, hun har det ikke så veldig godt på det barnhjemmet. Så har hun fått en sånn medaljong da, av moren og faren hennes, som hun liksom synger om, og moren og faren har den andre halvdelen, da. Mm. Så håper hun på at hun har en mor og far. Men innerst inne vet hun at, liksom, det er, at hun har ikke det likevel. Mm. Men hun prøver liksom å... Og etter hvert så får hun jo en mann å bo hos. Ja. Så hun, det ender det bra til slutt. Ja. Ja. Så det er et ganske hyggelig stykke, altså, selv om det høres, litt, det høres jo liksom litt trist ut. Ja. Hva blir det morsomste med å spille, Annie? Sangen og dansen og... Prøvene. Ja, prøvene. Og forestillingen. Ja, forestillingen. Ja. Annie, hun stepper og synger og danser. Ja. Kan dere alt det? Jeg kan steppe litt. Jeg kan ikke steppe. Kan du? Nei. Så du må lære det, da? Jeg kan heller ikke steppe. Jeg har gått på steppe i 2 år. Ja. Men da kan du lære de andre dagene. Så ordner det seg. Vi må vel også si det at det var av alle de jentene vi så på den filmen nettopp, så ble jo 19 plukket ut til å spille de 6 andre jenterollene, som var barnhjemsbarn. Du, er det bare jenter i dette stykket? Ja. Nei, det er, i filmen er det vel noen gategutter? Ja. De bor på et barnehjem. Så dere vil si at dere har ikke fått med gateguttene? Nei. Det blir ingen å forelske seg i det hele tatt? Nei. Heldigvis.
Ja, det kan jo være litt forstyrrende kanskje, hvis det flyr en gategutt fram og tilbake som du liksom ikke klarer å ta øya fra. Men dere skal jo få synge for oss. Dere har ikke fått øvd så veldig mye kanskje? Nei. Prøvene starter ikke før 1. juli. Hvordan kan dere synge for oss nå da? Ja, vi fikk ark, og så vi skulle øve på det hjemme da. Ja, så dere har øvd på det hjemme, men da går det sikkert fint. Den sangen heter Maybe, eller tror jeg på norsk. Og si litt grann om hva slags stemning Annie i når hun synger den sangen. Ja, trist. Tenk på foreldrene sine. Starter liksom, det liksom en av de første sangene hun synger. Hvor hun, alle barnesbarna sitter og tenker på foreldrene sine. Liksom. Ikke finnes noen er døde. Så det er en ganske trist sang. Ja, det er det. Vi gleder oss til å høre den likevel, vi. Vær så god. Kanskje fjernt et sted kan henne like vi hjelper han henne i huset ikke et støv nu gå se i et drømmehus i ly av fjerne fjell lever de sammen i Ja, fru Hummelvold, så pent sang ikke du som barn, tror jeg. Du tror ikke det? Det var vel noe remjing og hauking uten like rundt i domkirkeruinene. Vet du hva jeg skal si deg? At jeg var faktisk ganske god til å synge tenk.